Hei, jeg heter Ole Johan, og jeg driver på med dykking. Kjenn føttene. Synes det var veldig interessant det som skjer under vatten. Og med tanke på at vi bare vet 5% av det som er under vatten, så har jeg lyst til å se mest mulig av det. Her ved havet på Folkestad bor Ole Johan, og i fjor tok han dykkersertifikatet. Det er fantastisk følelse. Når du har klart å ha gjort det nøytralt i vattnet, så er det som å flyge. Nesten som i verdensrommet. Det er ikke bare å hive seg på svøm. Det er mye utstyr som må være på plass. Når en trykker på knappen her, så kommer det luft inn i drakta. Trykker her, så får du ut av drakta. Det aller viktigste er å være trygg under vann. Sikkerhet er alltid det, det er alltid det du må tenke på for å holde deg trygg i vattnet. Ole Johan har én ting han syns er ekstra stas å se under vann. Og det som er veldig morsomt, det er kamskjeler når du ser deg svømme, for det er veldig fascinerende å se på. Forventer han som regel at når jeg kniper opp, så får jeg bakover sånn. Men det er ikke det som skjer. Når jeg kniper opp, så får jeg fremover. Og hvordan det fungerer, det forstår jeg ikke enda, men det skal jeg prøve å finne ut av en gang. Nysgjerrigheten til Ole Johan kommer nok fra pappa Kjell. Han har en historie eller to på lager. Ja, jeg fant en mann en gang. Det er en båt. Så la lagt der siden 1944. Tok jeg ende på beltet, tenkte kanskje det var et pistol eller et eller annet på dette. Så dro jeg beltet, da kom alle disse her beina ut av hjørma. Så kom høvleskallen, han kom rullende. Man kan altså finne mye rart på havets bunn. Det er derfor Ole Johan vil fortsette med dykking. Det å se alt det nye under vattnet, det er så mye som aldri sett før.